Ja, da skal jeg vise en kruspeiling med tre stedlinjer, og det er en veldig god posisjon, for at den sier også noe om hvor nøyaktig de peilingene du har gjort det. Vi er fremdeles ute i Trondefjorden her og vaser rundt. Vi peiler dyrøya lykt her i rettvisende N50. Vi begynner med å sette ut den. Tar ut N50 her med parallellforskyveren. Dyrøya lykt der, N50. Sett ut en stedlinje, og så peiler vi hyseskjæret i 025. Bruker igjen meridian. Sett ut 025 der. På hyseskjæret drar en strek sånn. Da har vi to peilinger, en krysspeiling. Men så hadde vi i tillegg, på samme rett etterpå, da peilet Stonglund sier lykt her borte, og den tok vi i, skal vi se, den tok vi i 252. Da tar vi 252 der. Så drar vi den ned på Stonglund sier lykt. Så da ser vi har tre stedlinjer, og de skjer hverandre der, i det området der. Vi kan være hvor som helst inni denne trekanten, og jo mindre den trekanten blir, desto mer nøyaktig betyr det at peilingen vi har tatt av våre. Hvis det er stor trekant, så betyr det at det er mye unøyaktighet. Det kan jo for eksempel være at det er mye sjøgang, vanskelig å peile. Det er ikke enkelt å ta gode peilinger. Det kan jo også være for eksempel hvis du peiler over et magnetkompass, at deviasjonstabellen din ikke er korrekt. Men ok, her er vi jo midt ute i fjorden, så det er ingen fare. Da legger vi den observerte posisjonen midt inni der. OP, klokka var 09.00, loggen viste 25. Hvis det er sånn at man er i nærheten av noe farlig, så for å få mest mulig sikkerhetsmargin, så legger man observert posisjon i det farligste hjørnet i den trekanten man får. Tre stedlinje, liten trekant, vil si god posisjon.